Kulturelt ansvar tenker jeg er et veldig fint begrep. Jeg blir faktisk litt trygg og rolig av å høre det ordet kulturelt ansvar. Vi lever i en tid og i en by hvor bakgrunner, referanser, preferanser, erfaringer er mye mer sammensatt og kompleks enn de var før. Jeg er en av de som mener at vi burde slutte å løpe etter publikum, men helt til å bli mer og mer klar på hva er det vi vil si. Jeg må jo si at i løpet av karrieren så har jeg vært borte i kunstinstitusjoner som jeg får følelsen av at egentlig ikke er så veldig, har ikke lyst på et publikum. De vil bare holde på for seg selv. Den er grunnleggende sosial, teaterkunsten, fordi at skuespillerne er på scenen samtidig som publikum sitter i salen. En uhyre lokal kunstform, sånn sett. Det er et slags åsted. Hvis jeg hadde vært kunstnerisk leder, så kunne jeg gjort hva som helst for å få vite hva som skjedde inne i publikums hode etter at de gikk ut fra min forestilling eller utstilling. Det er jo dødsspennende.